Vi kan være opptatt av hvordan vi skal møte mennesker som ikke tror, som vi treffer i hverdagen vår. Og da har jeg lyst til å lese et lite avsnitt fra Kolosserbrevet, det 4. kapittel, fra vers 2, hvor det står slik. Vær utholdende i bønn, våk og be med takk til Gud. Be også for oss at Gud må åpne en dør for ordet, så vi kan forkynne Kristi mysterium, det som jeg nå er i fengsel for. Be om at jeg må tale slik jeg skal når jeg gjør det kjent. Gå fram med visdom blant dem som står utenfor, og bruk den dyrebare tiden godt. La alt dere sier være vennlig og ha salt og kraft, så dere vet hvordan dere skal svare hver enkelt. Ja, hvordan skal vi møte kristne eller mennesker som vi treffer? Noen fant på en gang at kan vi ikke ha en stor ballong hvor vi slipper ut utover naturen små bibelord og traktater? Nei, nei, det er jo ikke måten å gjøre det på. Vi må vandre som vanlige mennesker i hverdag og fest, men vi skal tenke på bønnen som Paulus lærer oss her, at Gud, du må åpne dører for meg. Du må legge til rette i min hverdag at jeg kan få si noe når det er naturlig. Overfor enkeltmennesker og kanskje grupper av og til. Og det skal dere holde ut med, sier Paulus. Våke og be og takke Gud for at dere får leve og være virksomme. Så Paulus satt jo i fengsel, stakkar, og hadde det ikke greit. Men han ba om forbønn at han også der kunne vitne for Herren, og at det ble noen åpne dører. Så har jeg særlig lyst til å legge vekt på det som står fra vers 3 her, at dere skal, vers 5 er det forresten, at dere skal gå fram med visdom blant dem som står utenfor og bruke den dyrebare tiden godt. Det er litt interessant at Paulus og gresk i det hele tatt har flere ord for begrepet tid. Og han har jo en annen sammenheng hvor han sier at dere skal leve i denne verden og kjøpe den beleilige tid, for dagene er onde, sier han. Og da bruker han to forskjellige ord for tid. Altså dagene over tid, det er det kronos-begrepet på gresk, som betyr kronologi. Det er den langstrakte tiden, og de dagene er litt onde, sier han. Det er ikke så mange muligheter vi får. Dagene er onde. Men du har en annen type tidsbegrep, og det er kairos, heter det på gresk, og det betyr det lykkelige, gode øyeblikk, den anledningen som av og til dukker opp. Og da sier Paulus, gå fram med visdom blant dem som er utenfor, og bruk den dyrebare tiden, det rette øyeblikket, den anledningen som gis. Og jeg må si, når jeg tenker på mitt liv, så har jeg av og til brukt sånne anledninger. Av og til har jeg tenkt på, nå hadde jeg virkelig en anledning til å si noe godt om Jesus. Jeg tenker på en gang for mange år siden, jeg hadde å gjøre med forskjellige firmaer og sånn, jeg jobbet med trykksaker og så videre. Og så kom det en mann som jeg bare hadde møtt på et trykkeri, og han kom på og besøkte meg på kontoret. Han var litt nedtrykt, og jeg skjønte, og han fortalte vel litt forsiktig at han nettopp hadde mistet moren sin. Og jeg hadde travelt, tenkte ikke så mye over det, men jeg tenkte på etterpå, du verden, hvorfor kom han på besøk nå? Var det ikke for å få et ord til trøst? Og jeg brukte ikke anledningen. Jeg hadde ikke visdom nok til å kunne gi ham et trøstens ord i denne situasjonen. Så vi kan føle nederlag av og til. Andre ganger så kan vi føle at nå lyktes jeg, nå var rette tiden. For det vi ikke skal gjøre i forhold til de ikke-kristne, det er å bombardere med inntrykk og tanker og bibelord og så videre, uten at de er forberedt på det. Men av og til så er de som et spørsmålstegn. De er åpne for et vitnesbyrd, og det er jo det som Paulus sier her, at dere skal kunne svare enhver. Altså folk kommer med et spørsmål som kanskje ikke er uttrykt som et spørsmål, men det er et spørsmål i det. Har du noe godt å si meg nå? Har du noe som peker oppover mot Gud? Så her gjelder det å få den visdommen
som Paulus oppfordrer til, som har kanskje er skapt av et rikt bønneliv. Så vi skal i alle ting, og der har vi kronos-dimensjonen over langs, så skal vi alltid være vennlige. En kristen skal alltid være vennlig. Jeg husker en mann jeg hørte som hadde møtt en kristen, så sa han, du kan skjønne, jeg er kommet hit på denne kristne leiren, for jeg har blitt kjent med Norges vennligste mann, sa han. Og det var en mann som også jeg kjente som, jeg også hadde lært å kjenne som en vennlig mann tvers igjennom. Og det hadde lokket ham til Kristus. Han ville høre mer og kom på en kristen leir. Altså, dere skal være vennlig, samtidig som dere er vise og kloke, og bruke den dyrebare tiden, rett øyeblikket som kommer. Og da skal dere være vennlige, som sagt, hele tiden. Samtidig skal dere ha litt salt og kraft, så sier Paulus. Saltet er jo det lille spisse som får folk til å tenke litt utenfor skjema, som får deg til å løfte blikket litt. Kanskje fortelle en liten historie, gi et lite glimt fra et eller annet, som har litt salt i seg. Men vi skal passe på at det ikke blir sånn at det er et salt som svir, men som heller skaper et godt inntrykk og bevarer noe i hjertet. At folk rett og slett kan huske det du har sagt. Så la alt dere sier være vennlig, ha salt og kraft, så dere vet hvordan dere kan svare enhver. Altså, ikke press på alt det du vet og kan, men lytt til spørsmål, lengsel, hjerte, og tenk på da at du kan svare den enkelte ut fra deres behov. Og kjenner du Bibelen og har blitt våken gjennom bønnen, så har du alltid noe å dele, for den hellige ånd kan jo hjelpe deg til å svare i rette tid. Så er ikke dette et fint motto? Gå fram med visdom blant dem som står utenfor, og bruk den dyrebare tiden, den kostelige øyeblikkene, godt når de dukker opp. Vær hele tiden vennlig, og litt salt og kraft i det, så du svarer hver enkelt på rette måte. Og bak det hele kan du være utholdende i bønn, så det gjelder jo å snakke mer med Gud om mennesker enn du snakker med mennesker om Gud. Hvis du fikk med deg det, altså snakke mer med Gud om dem som du lengter etter skal bli frelst, enn du prakker på dem et budskap. Lytt til den åpne dør, til den mulighet som gis. Gud velsigne deg. Jeg har hilsen til deg fra min Gud og Fader. Jeg har gledesbud fra en som vil deg vel. Fra en Gud som elsker deg og synd forlater. Fra en far som venter deg ved gry og kveld. All din synd ble lagt på Jesus, sier ordet. Han ble skyldig dømt og straffet i ditt sted. Du er frelst og fri på grunn av det han gjorde. Ved hans sår har du fått legedom og fred. Alt ditt eget frelsessted er helt forgjeves. Du kan aldri tilfredsstille lovens bud. Men i Jesus Kristus har du alt som kreves. For å være kjent rettferdig av din Gud. Men den sjel som sier nei til nådeordet, er en vantro og har ikke liv i Gud. Det er svært å vrake det som Jesus gjorde, og si nei til selve himmelens gledesbud.
Det er nåde nok for alle som vil komme. Ingen synder kan med rette vises bort. Derfor tro på Jesus før din tid er omme. Ta din tilflukt til det Frelseren